And action. Good morning and welcome. This is my What's Up World presentation, and I'm going to talk about the Therese Johaug trial. This is my content. First, I'm going to say a little bit about who Therese Johaug is. I'm going to try to clarify what has happened. I'm going to talk a little bit about the media coverage of the case. I'm going to try to say in what way this is relevant to the four subjects that we are trying to cover. I'm going to try to talk a little bit about how this influences us. Towards the end, I'm going to show you the sources that I've used to plan this presentation. First, Therese Johaug. Therese Johaug is a Norwegian cross-country skier. She is the winner of 1 Olympic gold medal and 7 World Cup gold medals. Therese Johaug has got 1 brother who is also a cross-country skier. She's not as good as his sister. She's not as good as Therese Johaug, but he is a pretty good skier. And she's got a father and a mother. And Therese Johaug comes from a place in Østerdalen, which is called Dalsbygda. On October 13th last year, she held a press conference in Oslo where she said that she had tested positive on a doping test. And positive is not positive, positive is negative. Positive doping test means that she had been using doping. Kim? Første kutt der. Første kutt. Jeg lurer litt på det punktet ditt om familie. Ja. Det første jeg som lærer da tenker, var det spesielt relevant? Er det viktig at hun har en bror og en far og en mor i den sammenhengen her? Det ville jeg tenkt som lærer. Hva tenkte du med det? Jeg tenkte at jeg skulle jo si litt grann om Therese Johaug, og da må jeg fortelle hvem hun er som menneske. Og derfor så tenkte jeg at det var fint å ha med litt fakta om Therese Johaug. Så for noen av dere så kan det være greit å, hvis dere tenker at dere må fylle på litt bare for å få snakket litt engelsk, så er det sånn akkurat der vi er i 8. er det greit. Men det er en ting som man bør være kritisk til. Se hva er det som er viktig å ha med. Carry on, please. Thank you. What happened? I'm going to show kind of a timeline now of what happened in this case. On September 1st last year, Therese Johaug and the national cross-country skiing team, they were in Italy, where they were training and preparing themselves for the coming ski season. While training, she got a sunburned lip. And to treat that sunburned lip, she needed some medications. That 2 days later, on September 3rd, the national ski team's doctor, Ludvigsen, went and bought for her. And that medication is called trofodamine. I'm not quite sure how that's pronounced in English. On 2 weeks later, on September 16th, Johaug was randomly chosen to take a doping test when she was back in Norway. And this was, as far as I know, her 89th doping test. The first 88 doping tests that she had taken, they were clean. They were negative. But this, on September 16th, was positive. On October 4th, Johaug got the results from the doping test, which said that it was positive. And on
as I said earlier, on October 13th, the same month, they held a press conference where she admitted that she had tested positive. 2 days ago, on January 25th, 2017, the Therese Johaug trial began in Oslo at Ullevål Stadium. And the question is, how long will she be suspended from competing professionally in this scheme? Or will she be excluded at all? That is also a question. Kim? En liten stopp igjen. Vanligvis så vil vi at dere skal være veldig kritiske til masse sånne detaljer på datoer og sånt når dere presenterer. I dette tilfellet så har dette her noe å si for den nyheten, for det er noe som bygger seg opp. Så her mener jeg at det er lurt å ha med en sånn slags tidslinje da. Men vær kritisk til det med detaljer. Fordi det er lett å henge seg opp i det, og da viser dere ikke nødvendigvis at dere kan se de store linjene. Bare vær kritisk til det. I dette tilfellet synes jeg egentlig det er lurt. Ja. Og så det en liten sånn tommelfingerregel at et punkt i PowerPoint bør helst ikke ha særlig mer enn 6 ord. Det har jeg i alle fall brutt her. Men det også litt av greia med at det en tommelfingerregel. At det ikke alltid det går an å forholde seg til det. Men stort sett, hvis du har liksom et lysbilde med 5 punkter, og alle sammen har sånn 20 ord i seg, så bør man kanskje tenke at, ok, her må vi gjøre noe nytt. Alright, moving on. The media coverage. Last week, not on last week, but last week, VG had an article where they claimed that, of course, Therese Johaug needs to be judged. She needs to be, she needs to be sentenced for what she has done. And the real question is not whether she should be found guilty or not guilty. The question is, for how long should she be suspended? That is what Leif Welhaven at VG thinks about the trial that is now going on. 2 days ago, after the first day of the trial, a Swedish journalist said that in Sweden there is a fury towards Johaug and a fury towards Norwegian skiers. And a lot of Swedes think that Johaug needs to be excluded from competing professionally for a long time. And what he also said was that after hearing what was said the first day of the trial, he wasn't so sure. He wasn't necessarily certain that what she had done was that bad. He was not sure. Kim? Jeg skal ikke stoppe så mye mer nå, men kanskje en gang eller 2 til. Dette her eksempler på 2 ting. For det første det et veldig godt eksempel på høy måloppnåelse når det kommer til bildebruk. Vi lærere allergiske mot bilder, det vil si at vi ikke liker bilder som ikke blir brukt, som bare fyll, som bare står der som pynt. Det vil vi ikke ha. Skal vi ha med bilder, så skal det ha noe å si for presentasjonen. I tillegg så dette tatt rett ut, det helt spot on, det tatt rett ut fra artiklene, rett inn i tematikken. Og det som gjør at Are i dette tilfellet klarer å drøfte, det han har gjort nå, det å drøfte. Det at han tar utgangspunkt, og så prater han rundt bildene, og det blir alltid bra. Det funker alltid det.
Man må trene litt på det, men det mye bedre enn å ha masse tekst man leser opp. Selv om man går glipp av noen detaljer her og der, det ikke greia. Men en gang man bruker et bilde og prater rundt bildet, så blir det deres språk med en gang. Og det det vi ute etter. Så får vi jobbe derfra. Dette et veldig godt forsøk på det. Eller god utføring på det. Hør på det. Den tekniske utfordringen her, den ikke egentlig så veldig stor. Det her rett og slett bare skjermdom. Her har jeg rett og slett bare helt enkelt tatt print screen av hva som står på nettavisen. Og så har jeg limt bildene inn i en PowerPoint. Og det teknisk sett en nok så smal sak. Men gjør at jeg ikke har manus. Men likevel har jeg et manus. Det en fin balanse. Det akkurat det. Og bare en siste greie. På drøftingssida, det mulig du kommer dit da, så det kan jeg forskuttere, men det man kan si til den siste, man kan begynne å stille spørsmålstegn og være kritisk til de kildene man bruker også. Sånn som den svenske journalisten her, han har basert det der ut på kommentarfeltet i sin egen avis. Og der folk sinte. Men på kommentarfelt så det bare sinte folk som skriver. Så det gir ikke et bilde, i hodet mitt da, så gir ikke et bilde av hva den svenske befolkningen syns, men det gir et bilde av hva folk i kommentarfeltene syns. Det kunne man kanskje ha sagt noe om da. Nå snakker vi på høyt nivå her, men det går an å være kritisk også til det man velger å vise. Det synes vi skikkelig kult. Da kommer nerdene i oss lærere ordentlig fram når dere gjør det. Carry on, please. Thank you. 2 days ago, the Swedish newspaper Expressen interviewed a former Swedish skier named Per Olofsson, who said that, I thought it was a joke. Because what he thought was a joke was when he first heard that Therese Johaug had tested positive on using doping. And he's also in this article, he says that I didn't think that it was possible to be that stupid. That is pretty harsh. But he said that he didn't think that it was possible to do such a huge mistake. And that is what Per Olofsson, former Swedish skier, says about the whole incident. This case has also gotten some attention outside of the Nordic countries. This is a German online newspaper called sport1.de, which says that there are new allegations against Johaug. And the new allegations is that it was not the doctor who had bought the substance, the medicine, that the accusation is that Therese Johaug possibly bought it herself. Okay. And if that is true, then that may mean that Therese Johaug is a little bit more guilty than some people might think that she is. So there are a lot of unanswered questions here. There are a lot of things that we don't know yet. Okay, moving on. Before I move on, these are the sources that you have seen now. They are written down there. Okay, relevance. Norsk. Delta i diskusjoner med begrunnede meninger og saklig argumentasjon. Presentere norskfaglige og tverrfaglige emner med relevant terminologi og formålstjenlig bruk av digitale verktøyer og medier. Vurdere egne og andres muntlige fremføringer ut fra faglige kriterier. Orientere seg i store tekstmengder på skjerm og papir for å finne, kombinere og vurdere relevant informasjon i arbeidet med faget. Lese og analysere et bredt utvalg av tekster i ulike sjangre og medier på bokmål og nynorsk og formidle mulige tolkninger. Innlegg. Dette her blir jeg svett av. Rekk opp hånda av de som ble litt svett av det her. Ja, og ikke alle. Sånn halvparten. Ok. Ikke Berlin Inger. Ikke Berlin Inger. Jeg ble svett av det her fordi
det for meg blir veldig mye og sånn. Så jeg lurer bare om du heller kanskje skal plukke ut noe som viktig, som du mener viktig. Okay. Og bare for å, altså det med kompetansemål og det som står i læreplanen, sånn, det skal vi hjelpe dere med. Vi har ikke begynt med det nå. Så hvis dette helt fremmed for dere, så det helt greit, fordi vi har ikke begynt å snakke om det nå. Bare så det klart. Ja. Men jeg synes kanskje du skulle plukke ut noe som viktig. Ok, men må jeg fjerne det? Vet ikke. Julie, hva synes du? Når han sa det veldig kjapt, og han sa det på en måte rett fra punktet, så ble det litt sånn... Jeg forstår egentlig nesten ingenting av det han sa. Jeg liksom hørte noen av ordene han sa, og så var det liksom sånn... Laget egentlig bildet av hva han egentlig si. Ja. Bra. Sorry, folkens. Vi filmer, ser du. Så vi må ta. Ja. Ok. Jeg synes ikke det ga meg så mye da. Nei. Vi kan prøve oss på en ting. Og det å kanskje ha dem med. I hvert fall noen. Nå har jeg veldig mange kompetansemål med. Det her bare en brøkdel av dem. For jeg har flere lysbilder om kompetansemål, altså. Men kanskje jeg bare kan ha det med. Så kan man eventuelt i spørsmålsrunden gå tilbake og snakke litt om et av dem hvis det viktig. Men så kan jeg kanskje trekke fram et eller annet som jeg synes viktig. God idé. Carry on, please. Yes. Enda flere norsk kompetansemål. Even more goals from Norwegian. Here's a few English goals. Okay, I'm going to talk a little bit about this. Forstå og bruke generelt ordforråd knyttet til forskjellige emner. This is what I'm doing right now, because I'm speaking English. And I'm using general words. And I'm talking about one topic. I'm talking about Therese Johaug-saken. Okay, so I'm doing this right now. I'm talking about Therese Johaug in English. That is one way of interpreting what this means. Social studies, which is the English term for samfunnsfag. Bruke samfunnsfaglige omgrep i fagsamtaler og presentasjoner med ulike digitale verktøy og bygge videre på bidrag fra andre. Ok. Bruke samfunnsfaglige begreper. Ja, det gjør jeg kanskje. Fagsamtale og presentasjoner. Dette en presentasjon med ulike digitale verktøy. Jeg bruker PowerPoint. Og bygger videre på bidrag fra andre. Jeg hører hva Julie sier, jeg hører hva Kim sier. Dere skal jo få oppfølgingsspørsmål. Ok, det gjør vi. Helt kjapt. På norsken så sto det terminologi, og der står det omgrep. Ja. Hva det for noe? Det det samme. Hva det vi bruker? Hvilket begrep det vi bruker på begreper? Vi bruker begrep. Ja. Og terminologi og omgrep, det det vi kaller begreper. Ja. Det det vi har jobbet med hele høsten. Ja. Omgrep det nynorske ordet for begrep. KRLE i Norwegian, KRLE. Drøfte etiske spørsmål knyttet til menneskeverd og menneskerettigheter, likeverd og likestilling, blant annet ved å ta utgangspunkt i kjente forbilder. Therese Johaug, she's a famous role model. And we're talking about a role model here. Okay, how does this influence us? I see at least two ways. First of all, as I just said, Therese Johaug is a role model. We look to her to see what can we do? How should we behave? What should we do to be good people? And if Therese Johaug is in fact, or if she has used doping, maybe she is not such a good role model after all. Maybe she is not a good role model. Maybe she is a good role model. We don't know, but that is debatable. I'm not sure, to be honest. Another one is a question whether Norwegian athletes are doping free.
here in Norway, we have a tendency to point fingers. We point a lot of fingers. We have a tendency to tell other people what they should do, how they should do things. And especially when we're talking about sports, and we're talking about Russia. Because we think that a lot of Russian athletes are using doping. But this last year, we have seen two of our most popular athletes, Therese Johaug and also Martin Jonsrud Sundby. We have seen them testing positive on doping. And what does that say about us as Norwegians? Maybe we're not so pure and clean after all. Maybe we're not any better than the Russians that we love to criticize. Are Norwegians so great after all? Okay. To find information about this topic, I've used a lot of sources. Actually, I've used 12 different sources. I've used some newspapers online, VG here, and also Expressen, which is a Swedish newspaper. I've used a German newspaper, and I've also used the Wikipedia page about Therese Johaug, the Norwegian one, and I've used the curriculum in 4 subjects: English, KRLE, Norwegian, and social studies. Ok, siste stopp. Bare se på det der. Dette her blir lagt ut på nett, ikke sant? Den måten det her er høy måloppnåelse i 10. på hvordan føre kilder. Dette er maks av hvordan man skal føre kilder. Vi har knapt begynt, vi har så vidt begynt å nevne kilder for dere, ikke sant? Så vi har en plan for hvordan dere skal lære dere det her. Men nå har vi vist dere hvordan det her på sitt beste ser ut i 10. Så kan dere bare identifisere det, jo bedre jo kjappere dere får det inn, jo bedre selvfølgelig. Men det er ingen som krever dette akkurat nå. Det skal vi trene på over tid. Og så vil ofte et spørsmål fra en lærer etter en presentasjon være: hvilken kilde var viktigst for deg? Skal du slippe å svare på det nå, men bare så dere er forberedt på at det er et spørsmål som også kan fremkalle litt drøfting, da. Ja, hvorfor var akkurat den kilden viktig? Hva var det med den kilden? Så det kunne reflektere rundt kildene også veldig bra. Men igjen, dette skal vi trene på over tid. Det er ikke noe å stresse seg oppover nå, i hvert fall. Jeg skal, før vi gir oss med filmen, så skal jeg ha med en siste ting på den filmen her. Har du et spørsmål som du vil ha med, Ingrid? Ja, ja. Hvis du vil ha med på filmen, så gå ned og ta mikken. Det som jeg gjorde her, på disse tingene her, det er at når man snakker om sånne saker som det her, så kan det være veldig fristende å legge fram hva du mener. Og bare hva du mener. Altså som at det blir et slags leserinnlegg der du presenterer hva du synes om en sak. Og det kan være greit, men det er veldig farlig at da mister man det faglige. Det jeg i stedet har gjort her er, jeg har jo ikke sagt noe som helst om hva jeg synes. Jeg har ikke sagt noe om hva jeg mener her. Men jeg har brukt VG, som mener en ting, og få fram et synspunkt. Jeg har brukt den svenske journalisten, som mener noe av det samme, men likevel ikke helt det samme. Jeg har nevnt Per Ellefsson, som mener en ting, og jeg har nevnt den tyske avisen som snakker om det nye beviset. Og på en måte, på den måten, jeg kan bruke kilder, jeg kan bruke fagkilder, eller mediekilder, såkalt i basisboka deres så står det ekspertargumenter på å legge fram litt sånn synspunkter om saken.
At det ikke nødvendigvis min mening, men at det andres meninger jeg legger frem om saken. Og igjen, det som kult at dere kritisk til det dere velger. Ikke sant? Det at den svenske avisa vil selge klikk. De vil selge aviser. Og det å ha en vinkling, sånn litt sånn negativ Johaug-vinkling, det kan være bra for den avisa. Eller så kan det være en dønn seriøs avis som det går an å være kritisk til det da. Ok? Yes. Veldig bra. Da tror jeg vi gir oss med filmen. En kjapp klapp for Are. Takk for meg. 3, 2, 1, klapp.